We're on. Så en liten oppdatering på gnagerproblemet vårt. Det var da ikke en gnager, men en, faktisk en fugl som var der i ventilasjonssjakta ifra tørketrommet. Og det var faen meg grosse greier, altså. Herregud. Ser fuglen ned der, siden jeg gjør den her. Nei, det blir for mobil. Jeg klarer faktisk ikke å gjøre den her bare. Jeg har snakket han til sitt siste hviletid. Vi må bytte ut alle røyer ifra veggen og alt dritt. Helvete, så det stinker. Shit. Jeg tror faktisk jeg må sensurere denne videoen. Idiot.